Nå det en ganske forventningsfull restaurantsjef som sitter her. Det bare dager til Rørosmartnan, og hva tror du? Gleder oss første martnan våres. Så etter to år etter koronatiden, så det blir en spennende Rørosmartnan. Dere har fått en veldig tøff start her. Startet samtidig med covid. Ja, det det. Hvordan har det vært? Begynner å bli bedre nå, men det var veldig vanskelig i begynnelsen, men det begynner å bli bedre. Ja. Det går ganske bra det. Litt av den utfordringen du har fått, covid, veldig dyr strøm, men du gikk jo opp. Nei, men var det litt vanskelig strømregning der, men det klarer oss godt. Ja. Det begynner å bli bedre nå. Hva opplegget ditt for Martin da? Prøver alt vi kan beste for folket, men vi har det litt enkelt menu, så for å forklare oss, for at det avlyst de siste to årene, så det blir tror det mye folk. Så jeg har laget en veldig lett menu for å forklare oss, og ikke minst til å miste kundene, liksom. Ja, satser på rask servering. Ja, det det. Lykke til med dine første Rørosmartnan. Tusen takk, håper det blir bedre det.